God hilsene, mine gode vinger og venner, og velkommen til episode 4 eller 5 av turspillet Star Wars Knights of the Old Republic. Jeg husker ikke helt rekkefølgen på dette her. Ja, uansett. I forrige episode så tok vi av med The Ebon Hawk, før vi så fikk vite en hel høy av bakgrunnsinfo omgående hva som skjedde etter Kotor 1, i form av tydeligvis Revan forsvant, Jedi-ordenen ligger veldig kraftig i ruiner, og Kreia virker som hun er litt sånn spooky her nå. Hun ser ut til å vite ekstremt mye om begge deler, The Sith som jager ikke nå, og The Jedi Order. Dessverre så lander vi jo nå på Telos, og vi ble arrestert. Så ble vi forsøkt drept selvfølgelig, for de kan ikke la oss være i fred. Så det er et eller annet snodig som pågår, men telefonen ringer her nå. Incoming call, ID Sokalinu, TSF officer. Excuse me, you have a caller. Moza, representing the Ethorian planet restoration interests on Telos. Lieutenant Gren's cleared him if you'd like to speak with him. Yes, please send him in. Det kan jo være interessant å vite. Very well. I'll let him in now. What is this about? No, could you explain it to me? No. What trouble have you had? Det er også et lov å spørre hvordan Circa skader det til, men jeg tror de som har litt mer forståelse av hva det vil si med industri over natur, skjønner egentlig litt hva dette her handler om. So, how could I help? Heal me? Perhaps Chodahabat should turn his eyes to his own people, if they truly suffer so. I'll speak with your leader when I'm freed. Now perhaps we will be able to rest uninterrupted. Det er for så vidt mulig. Jeg fikk bare en melding. Ok, det var ikke så ille. Da kan vi bare reste. Vi har jo ikke lov til å sove en eneste gang her nå, dette er jo bare teit. Circa Corporation, Citadel Branch, oi sann. Good day, I am B4D4, Administrative Assistant for Circa Corporation's Citadel Station Branch. I am attempting to connect you with Executive Officer Jana Lorso. May I put you through?
Yes, go ahead. Thank you. I will connect you now. Good day. Thank you for accepting my call. As my assistant no doubt informed you, I am John Alorso. Why are you calling? I understand that you were approached by an Ithorian earlier. Doubtless he tried to obtain your help, attempting to purchase it with imposed guilt and veiled threats. Excuse me? I don't recall him threatening me at all. Oh, I suppose he didn't mention the exchange, helping you with any problems here? In other words, the Ithorians won't need the exchange to you if you work with them. No, he didn't mention anything like that. Well, no matter. My apologies. I never intended to waste your time discussing Ithorians. Go on. I believe you're a person of influence. Someone I'd like on my side, rather than aiding the Ithorians, whose quasi-mysticism and bumbling foolishness is standing in the way of progress and profit. I'm not asking for your help, though. I'm offering you a job. Work for Zerka and be handsomely rewarded. You'd be helping yourself. If you're interested, please visit our offices here in Residential 082. B44 will know what to do when you arrive. How are the Ithorians in the way of things? Their plans for the restoration of Telos are aimless and meandering. Restore the sacred natural beauty of Telos, they say. Just what does that mean? How does that apply to natural resource development and consumption? The proper planning of urban sectors, resorts and tourism? It doesn't. The Ithorians are spending billions of Republic credits on a plan with no defined profit. If it continues, they'll drive the Republic into irreparable debt and have nothing to show for it but a few meadows and a weather generator the size of a small continent. I'm not interested. That's too bad. Well, you know where we are if you change your mind. Citadel Station is at a crossroads right now, you know. And so are you. Don't take the wrong road. We should get back to bed. Whenever they decide to release us, we should get going immediately. Rest. Explain something to me. I do not have the years required, nor the desire to indulge you. If she served in the war, well, Jedi are supposed to be tough, capable. Yes, and what are they without the Force? Take the greatest Jedi Knight, strip away the Force, and what remains? They rely on it, depend on it more than they know. Watch as one tries to hold a blaster, as they try to hold a lightsaber, and you will see nothing more than a woman, or a man, a child. But to lose so much, I guess I didn't realize how much they relied on it. Do not be surprised. In many ways, even you are more capable than a Jedi. You could survive where they could not simply because you do not hear the Force as they do. It is irony of a sort, and it is why I tolerate your presence now. But such a loss of ability, for a Jedi, it seems so extreme. She has been gone from war some time. It is conflict that strengthens us, and isolation that weakens us, erodes us. Add to that she turned away from war, did all that she could to forget it, and the last piece clicks into place. But we have spoken enough of this, and we do her a disservice by not speaking of this while she is present. I've come to inform you that the Telosian government has completed its inspection of what's left of the Paragus facility. It appears that the Harbinger had indeed been present, though it was gone when our ships arrived and was responsible for the station's destruction. Logs recovered from the facility's wreckage indicated that the miners perished as a result of sabotage, which began while you and your companions were either incapacitated or incarcerated. As such, you are to be released from house arrest. However, the Republic is sending its own ship. They have insisted that you remain on station for the duration of their search. To further investigate the station's destruction and search for their missing ship, the Harbinger. How long will I have to stay? The sojourn is already en route, likely not more than a few standard days. Feel free to use these quarters during your stay. Is the Ebon Hawk still impounded? The vessel's IND is complete. Please visit the TSF station and Entertainment Module 081 to complete the necessary paperwork at the front desk. The Ebon Hawk should be transferred from the impound docks by the time you're free to leave. What about my T3 droid? After filling out the paperwork, it'll be transferred with your ship along with your confiscated weapons and armor.
Well, now what? We can't just stick around. We need to find a way off this station. Whether it's the Ebonhawk or some other ship. We could hit Nar Shaddaa, maybe. If you've got people coming after you, it's where you go to get lost in the crowd. What do you think, Kreia? It is difficult to say. I feel we came to Telos for a reason, but we may have spent too much time here already. Even if the Harbinger was destroyed at Paragus, more Sith could already be on their way. Still, there is a chance we might learn of other Jedi here, on the planet's surface. Jedi who might help us restore your abilities, or sever the link between us. Well, what do you think? Other Jedi? I should see if I can find anything out here. It is unlikely, but we shall see. Ja, det var en lang del der. For så vidt, det er noe som jeg kan ta opp her egentlig når det kommer til det med Circa og de der godeste Ithorians, han det her litt raringen som dukker opp. Det er ganske enkelt egentlig hva dette er for noe. Det er sånn the good path og the evil path, så jeg kan si det så enkelt at hvis du spiller dette her, så vet du det egentlig, men for de som ikke vet det, hjelper du Ithorians, så går du light side, altså den gode siden, og hjelper du Circa, så går du det på den onde siden, så det er bare noe å huske på her. Selv om akkurat dette stedet her er jo litt krunglete. Det er veldig mye dritt å finne her, og det er fullt mulig dette stedet her er bedre i The Lost Content Restored, men det vet ikke jeg. For jeg har jo ikke prøvd den så langt. UI-en der er så rar, men så får det være. Apartment Complex C er liksom der her som er vårt hjemmested. Men jeg husker så vil jeg aldri helt hvor alt sammen er henne. Likevel, så har de faktisk introdusert fast travel, hvis du finner det her, i form av Information Terminal. Download Area Map, og da kan du transmitte til another module. Så du må egentlig utforske rundt for å finne dette her selvfølgelig, men det er jo sånn det gjenger. Og det er sånn må du forvente. Der har du Circa, som er på samme sted som oss, men jeg tror de Ithorians er på motsatt side, altså der. Det er fullt mulig, la meg se. Money Exchange Corp, jeg tror de er crooks de der, så det er en ting til å unngå. Residential Area-greier her. La oss ta en titt. Der er det Ithorian Compound, så det er nice. Jeg kan forstå et laste ned denne her bare som jeg har den. Det er vel medical greier, hva er dette for igjen? Medical unit. Jeg var ikke så dum der faktisk. Nice. Så det er jo... Altså, jeg vet ikke om det er så lett å få til en ordentlig nøytral gjennomspilling av dette her, sånn i motsetning til Kotor 1. Det sier vel egentlig jeg, fordi jeg har bare fullført dette 2 ganger så langt, og det er litt sånn flaut, men sånn er det. Det er et tungt spill å gå gjennom, og jeg har prøvd dette flere ganger, men på grunn av starten så sliter jeg så med å fullføre. Shuttle by elevator. Hvis du skal finne de Ebonhawk, så er det vel egentlig her vi må gå. Så la oss finne det. TSF officer. The TSF isn't cut out to handle all the problems on Citadel Station right now. We need Republic assistance. Og her er vi bare sånn en veldig liten ting, som likevel betyr så mye for meg akkurat her. For i historiske settings så er ikke dette her helt realistisk, dessverre. Men teger du i fantasy settings, og så til og med science fiction og space opera greier, det passer så fint inn at kvinner jo bare har med her. Altså, det at de får lov til å gjøre noe annet enn å bare være, ja, det de vanligvis er i sånne historier. Jeg synes det, altså... Ja, jeg sier vel ikke for mye, men det er bare å si, jeg liker det at de får sjansen til å gå utenfor komfortzonen og gjøre noe som er litt mer interessant. Det at de kan være vakt, det er liksom en... Jeg bare kjøper det helt. Ja, det er kanskje bare meg som er teit, men det er sånt som skjer. Oi sann, de her så jo ut som bounty hunters. De er mercenaries, dette kan ikke være bra. That didn't look like an accident to me or my associate here. It looked like you wanted to make a fool of him. Not even an apology. That won't do at all. What's going on here? This Celestin here had a few things to say about us that we didn't take to so well.
We're just trying to work out our differences. I'd like to hear his side of the story. Tana besarankachi. Go na rin pang semisanchara. Go la marakta dun. Dosich min falartersen killa folorondon. De rantasha beni hulen bensilerente. Dosane gravalantro que wapater tana chingaradana. Tere wana jun konata della raguno tuna. Dai rinto ru kawre kare papanala ranchinga. De rache wemenoto torere senisensen. This doesn't have anything to do with you, stranger. Just move right along. Have a drink in the cantina. I won't let you lay a hand on him. Just my luck. Someone who wants to be a hero. Why don't you run along before you get hurt? I don't want to fight Then you. you shouldn't have gotten involved. Det mulig? Oi sann. Vel, det er selvfølgelig en ting å gjøre, det er å forescreame noe så vilt. Så får vi se om jeg klarer å gjøre noe med noen av de her. Ja, sure. Nope. Klarte ikke det. Nå må vi se. Prøv igjen. Det er ikke så veldig tom for alt. Vi har ingen våpen, så dette kan jo ikke gå bra i det hele tatt. Damn it. Why are they allowed to do this? You should leave in case their friends come looking for them. Da kan du få light side points for å si nei, men jeg synes vi trenger penger, så tenk. Jeg tror det er Etter snakker til meg der, fordi han stod i veien, men heldigvis ikke. Og jeg fikk ikke search av det heller. Der er vi kantine, for den som har lyst til å gå inn der og drikke. Det gjør ikke jeg fordi jeg er avholds, men det er sånn jeg er. Da har vi information terminal, så kan vi bare låse opp den med en gang. Da har vi den. Jeg vet selvfølgelig hvor jeg skal hen for å lete til hvor vi skal. Til Ebonhawk. Protocol droid. Welcome to Entertainment Module 081's TSF station. How may I be of assistance? Lieutenant Gren said to come here to get the Ebonhawk and the rest of my possessions out of impound. I will call up the appropriate information now. One moment. Searching. One moment. I regret to inform you that the Ebonhawk is gone. The TSF believes it was stolen and is currently investigating. Stolen? How is that even possible? It seems the Ebonhawk was transferred to Telos' surface instead of an impound dock. However, both the requester and the point of delivery are unknown. In addition, the vessel is not showing up at any government-sanctioned landing site. I would conjecture that it has been stolen, and the TSF records have been illegally accessed and modified. I knew it! That stupid T3 unit stole our ship. It's probably joyriding through the system right now, laughing at us, laughing at me. That is unlikely. While your utility droid is not accounted for, numerous satellites track all incoming and outgoing vessels. There is no record of the Ebonhawk leaving the system. Wait, you're saying the ship's actually somewhere on Telos' surface? I don't understand. Telos' atmosphere is highly corrosive outside the shielded restoration zones. Where else could someone land safely? I'm sorry. I'm afraid that's all the information I have for you. Of course, the quarters and residential module 082 will remain yours until the situation is resolved. Can I get my possessions back at least? Fortunately, your possessions were kept in the armory and were uncompromised. I will open the door for you so that you may retrieve them. You will find them in the security lockers. I'll be going now. Det er teit. Så jeg mistet de Ebonhawk nå fordi at de her skulle detaine meg. Åh, det er mulig. Idioter. Alle som en. Og det som er enda mer teit, de har jo spredt alt jeg hadde utover forskjellige lockers her, så jeg må åpne alle for å finne alt jeg hadde. Det tror jeg er feil, selvfølgelig. Åh, det er mulig. Åh, jeg liker dette ikke. Så må jeg equippe alt sammen på nytt igjen, er det mulig? Jeg skal fortsatt bare
16 Shah Initiate. Tar jeg armbanden min. Og Shielding Visor, fordi den maska er bare så kul. Jeg tror vi kjører den, faktisk. Jeg vet at det var 18 som egentlig hadde den, men nå tar jeg den. La meg se. Du hadde... Ok, for det Viper Sword er den som egentlig gir mer. Da er det vel det jeg burde bruke, og så den Plasma Torchen. There we go. Freya trenger ikke noe mer kledning sånn egentlig. Hun kan få et Vibroblade. Safety, et shield. Sånn, I guess. There we are. Sånn. Det som var for så vidt litt interessant, du ser hun kan ikke bruke venstrehånda, for hun mister jo den til han der kødden der. Vel, det får være nok egentlig. Constitution. There we are. Og så kan du egentlig ta tak i den. Fordi blast, da får han jo litt mer å bruke på. Heavy blaster. Sånn, there we are. We are back again. Wow. Den suiten der var støgg, og så veldig. Hvor mye penger har jeg egentlig? 2000. Det var litt lite i forhold til det jeg ville, men ja. Og her kan du se Gren. Minus er jo bare det at du kan få quest av han her. Vel, en er false battle, den her. Så hender det noen ganger at du får ikke rewarden for å gjøre det, som er veldig, veldig teit. Det må jeg innrømme, og jeg skjønner ikke hvorfor det er en ting, men shit happens. Something I can help you with? How will you recover from the destruction of the Paragus mining facility? To be honest with you, I just don't know. We desperately rely on the fuel to keep Citadel Station running. If we can't find a new fuel source soon, we'll be in bad shape. How bad? There's enough fuel in the reserves to keep Citadel Station from falling out of orbit, and for managing the restoration project, but not much more than that. Can't the Republic increase funding for the station? If only it were that easy. The Republic's tight on credits right now, still recovering from the war. They're sparing all they can, but it's not enough. We relied almost completely on Paragus for our fuel. It's hard to make up for a planet's worth of fuel exports. Is there anything that can be done? Absolutely. We need to find a new fuel service, sign contracts, make agreements. A soldier like me is not good at that sort of thing. If I can help, I'd like to. You? You've got enough trouble, I think. And this is all your fault anyway. Still think I'm to blame? Look, it doesn't matter what I think. But sure, if you find someone with a load of fuel in their hand they'd like to sell to us, let me know. I'll be waiting. Som egentlig var den questen som jeg burde ha unngått, men ja. Jeg kan egentlig spørre mer arbeid. Do you have any work I could do? Would you be interested in helping us by bringing in some bounties? Tell me about the bounties. This isn't a bounty, so to speak. But we're looking for a man named Batono who's been missing for some time. Also, 2 ruthless killers that we'd managed to capture and hold here in the TSF station escaped, and are currently at large. We're also looking for any information about the imposter Batu Rem. Ok, jeg skal kutte dette ut for dette kjedelige info å høre på. Batono was the overseer of dock operations for Zerka. Sånn. Da har jeg fått all infoen jeg trengte, for jeg trenger ikke at denne videoen her skal bli 40 minutter lang igjen. Det er vanskelig nok å redigere det ut, faktisk. I tillegg, når jeg spiller dette inn, så redigerte jeg en Dark Souls-episode for litt siden, og det var vanskelig egentlig. Jeg måtte lukke ned en hel haug av faner for at jeg skulle få til noe ting der, som er veldig teit. Er det noe å finne på kantinen, mon tro? De har i hvert fall endret musikken, det er det som sies. Oi sann. Hun der var ikke veldig subtle av hva slags profession det hun egentlig er. Det skal sies. So you must be the Jedi everyone's been whispering about. No more trouble with the TSF, I hope? Can I help you? Perhaps you don't know who I am? Someone with an inflated view of himself? You haven't been on Citadel Station long, have you? Let me introduce myself. I'm Benok, the man in charge of Lopak Slusk's protection.
You do know who Lopak Slusk is, don't you? The two gentlemen with me are Matu and Nahata, Slusk's finest men. Other than me, of course. Oh, leave the woman alone, Benok. I bet she'd come out on top if you fought. Now, Luxa, I meant no disrespect. You're probably Slusk's strongest woman. It's your skin, Benok. Just warning you, Slusk could easily replace you. I don't want any trouble, guys. And I doubt you could cause any. Trading jabs with Luxa is hardly the entertainment I was looking for. Let's go. Vi trenger jo ikke skape problemer sånn egentlig, det er bare sånn... Dancing Troupé, jeg vet ikke, altså... Jeg husker ikke helt hvordan outfiten var i Kotor 1, det kan folk sjekke egentlig, men... Er dette så mye bedre enn det var? For på en måte litt, men på en annen måte nei, det er sånn... Det er fortsatt veldig mye sex involvert. Og her kan du jo da spille Passak, kortspillet, eller så kan du gå til Racemasteren og race litt, men det... Jeg vet ikke, jeg har ikke helt giddet til det akkurat nå, dessverre. Det jeg tenker stedet for er at vi kan ta en tur innom shoppen, som da var det første stedet vi kunne gå inn her. Dendy's Dobo. Just let me shop. Skal vi se. Du har ingen våpen, så du er helt ubrukelig. Du har bare clothing, som er ubrukelig. Du er medpacks og parts, som er det eneste som jeg vil ha, egentlig. En haug av passakkort, og det kommer ikke jeg til å kjøpe noen gang, for jeg er ikke into gambling. Det der er egentlig noe som jeg burde kutte ut, men nå har jeg gjort det. Det blir en workbench, og enda en fyr. Skal vi se. Det har lagt den lyd, selvfølgelig. Ja, det gir meg en refleks i tillegg til stealth, så vi får ta det. Får ikke gjort særlig mye der, nei. Så det var det som bare sparer litt, altså, vi er litt for tidlig i spillet, egentlig. Hva har du å si? Just let me shop. Og her får du litt grann mer. Her kan du få longsword, som egentlig bare er enda verre. Altså, det er ikke brukt til det. Det er ikke brukbart, hva jeg skulle si. Arcanian Blaster Rifle, hvis du vil ha noe som skyter sterkere. Men ingen av dere har jo egentlig god riflekunnskap, så det er litt trist. Her derimot, Ekani Light Armor, Heavy Combat Suit og Military Suit. De to der har jo vi sett i Kotor 1, inkludert Combat Suit, så de er jo ting vi egentlig er kjent med. Men de er dyre. Veldig dyre. Der har vi noe Crystal Blue. Jeg tar den, ja. Litt usikker på hvilken hva slags type lightsaber-farge jeg vil ha. Det finner jeg jo for så vidt ut, men nå har vi blå. Litt usikker på hvor jeg skal få tak i nye, egentlig, for jeg har aldri klart å få tak i mange lightsabers i dette spillet her, dessverre, og det er veldig trist og veldig teit, men du får ikke gjort så særlig mye. Ok, la vi se, TSF Station, Dock Module, for der må jeg egentlig også ta en titt, dessverre. Skal vi bare speedrunne litt. Jeg gleder meg til den dagen vi er ferdig med Telos, for det akkurat dette stedet her er litt kjedelig. Det lover seg. Det var her det Eben Hawk ble stjelt fra. Ok, da tar vi bare og laster ned den... Nei. Ok, må vel ikke det. Jeg fikk noen quest uansett, det var sånn... Escaped Criminals. Tror ikke jeg har gjort så mye med han der. The Circa Guard. Jeg måtte bare ta en kjapp sjekk. Er dette her han der Circa-tullingen? Ja, det er det. Kawana bota yulta tanga kinamatura. Tayaita ta bosananansata. I'm looking for a man named Batono. Ta kometa kablaya justing mikigongo beast.
You don't know, but he oversaw these docks. Dahupa bo sakurata go jujuto yoke. Hiata yamba wajiake yukito tune. Kawana botai. Circa employee? Then you do know about Patono. Jeg tror jeg får dark side points hvis jeg gjør dette her, så jeg vet ikke helt om jeg burde true han, men... I'll be going. Vel, jeg var ikke helt klar for det, men I'll take it. Skills. Kjører vi den oppi der. Ja, vi kjører opp i security. Og så videre. Hva skal vi ha nå da? This power, extra, conversation. Det er det vel Dominate Mind jeg egentlig ville ha, faktisk. Veldig trist at jeg egentlig ikke fikk vist det i det hele tatt i Kotor 1, men det er sånn, shit happens. Du får ikke gjort særlig mye med det. Da kan vi egentlig bare ta eller... Ok, vi sjekker han som er helt i enden her. Så vi ser. Er du tilfeldigvis noe info til meg? Nei, for dette er TSF. Stock is off limits pending an ongoing TSF investigation. Move along. Closed. Ja, da får vi egentlig bare transitione tilbake. Skal vi se. Da får vi egentlig sette i gang questen med å hjelpe de der Ethoriansa, for det er det jeg har tenkt til. Ethorian Compound. Og der var den. Nå var jeg litt forvirret her. Moses sent me to speak with Chodo Habat. I hope so, at least. For da kan jeg gjøre en forskjell, og det er noe som er veldig trist for det. Man har lyst til å gjøre mye bra i dag, men det føles ikke ut som du gjør en forskjell. Som er noe av det kjipeste som finnes i verden. Der har vi den. Vel, Mosa, og så er det Chodo Habat. Greetings. You sensed my arrival? Moses said you could heal me. What did he mean? I once felt the force, yes, and it is slowly returning. Your speech is filled with maybes and perhaps. You are bold to make promises of healing while the world under your care burns and dies. You may be able to help, but there is always a price, is there not? You mean trouble with Circa, right? Yes. Was it stolen? Yes, I'll see to it you get. I'll see it to you safely.
I'll return with the droid intelligence. Yeah. Skal vi se om vi kan få gjort noe her. Litt usikker egentlig på hvordan jeg skal løse de der andre quests med The Bounties, for det er ikke alle jeg har fått til noen gang, dessverre. Veldig teit, men ja. Vi må bare prøve oss fram her, egentlig. Wow. Det er mye smerte det sånn egentlig. Ja, whoops. Hvis jeg transit, så tror jeg vi kan ta en tur til Circa. For i tilfelle vi kan finne ut noe med en av bounties her, for jeg er ikke sikker egentlig. Hvor har de hen? Var det her? Der, ja. Snodig egentlig at du må gå inn til de på denne måten. Good day. I am B4D4, Administrative Assistant for Zerka Corporation's Citadel Station branch. How may I help you? I'm here to see Jana Lorso. Of course. She has been expecting you. You will find her through the door and down the hall on the right. I'll be going now. Trenger ikke så mye mer info fra han der egentlig, han er jo bare en tool. Her var det masse mercenaries også. Uff, må vi se. Der har vi det. Fordi det ble nevnt til meg av Gren at det var 2, og der stender det 2 som jeg tror jeg skal ha tak i her. I will arrange transport to one of the restoration zones on the planet's surface. You will be safe from the TSF there. Dakosha nicho tolo. Punta chakorzo waman. Gotashjuna rananashani. Visitisa cholo. For the services you have offered to Zerka, you will also be reimbursed. I trust that is an agreeable arrangement. Dakosha nicho tolo. Punta chakorzo waman. Gotashjuna rananashani. Visitisa cholo. Of course. I will instruct the commander to await your arrival. Wait, you're the criminals the TSF is hunting for? Gono cholo huna konti cha. Konsama chala a. Shit. Det som er teit, du kan jage etter dem, men du finner dem ikke. Ikke på Tilos uansett, eller akkurat her. I knew you'd come eventually. I am confident that we will be able to reach a working agreement satisfactory to both you and I. But where are my manners? On behalf of Zerka Corporation, I would like to be the first to welcome you to Telos. Does the name Batono mean anything to you? Batono? Of course. He was one of our former employees. Let me tell you something. There are far too many like him. Do-gooders who believe that because of the things Zerka must do to remain successful and profitable, we must be evil. They do not see the impracticality of their beliefs. They do not understand the realities of the galaxy. If certain funds must be paid, then Zerka will gladly pay. If competitors removed, then Zerka will do its part to forward progress. Batono could not see this. Before leaving our employ, he stole many of our records, then began to stalk our movements on the station. Harassment, but conveniently overlooked, sanctioned perhaps, by the Telosian authorities. He's gone missing? Do you have any idea where he might have gone? I'm curious, though, as to why you are looking for him. My reasons are my own. I see. Well, I suspect he's putting his nose into something or another. People like him can't mind their own business, always needing to pry into matters that don't concern them. I do know he spent some time in the company of the Ithorians. I assumed that was the reason for his efforts, that he thought by inventing stories of Zerka's evil, he could put Chodo Habat and his incapable assistants in charge. But if you are searching for him, and find him, there would be a reward for any information of his whereabouts.
If I find no truth to his accusations, then perhaps I will tell you. If your conscience demands it, then by all means. Just remember, a reward is waiting for you. Dette er for så vidt en ting som, når jeg tenker over hvordan jeg svarer dette her, fordi folk flest virker jo nesten som at de er sånn... Folk flest vil ikke likt svarene mine, for det er sånn, jeg er alt for diplomatisk her egentlig, det er sånn, det er litt sånn, I don't stand my ground, på en måte sånn, på den måten flere tenker at de på en måte vil, bare fordi de kan, men I think you forget, at hvis du bare, if you only stand your ground, så kommer du en dag til å miste noe for det, og det er litt sånn, jeg prøver å spille dette litt smartere enn å bare tenke at jeg skal slå meg til seier, for det fungerer ikke. Altså på en måte fungerer det litt, men not in real life. Nå må vi se, da får vi ta en tur til the dock module, og hente denne droiden. Hello? Choda Habat sent me to help deliver the replacement restoration droid. Nice. Er det dette som er den der... Det er et litt rart system at plutselig så er det ikke alltid du kan åpne døra. Men det ser ut til å funke nå. There he is, the droid. Let's get you safe. I'm glad you're here. I'm the only man the TSF could spare, and frankly, I got a bad feeling about this. Excuse me, Master, but it seems we have some additional visitors. De er her på alt annet som er dårlig, når vi ser. Fire at will, Atten. Vi ser om jeg får til dette her, tror jeg. Dammit. Sånn, ja. Da gjør vi dette på riktig måte. Oi, sånn. Det var litt rar føring her, det var det. Master, one of the assailants was carrying this. Actually, Master, it appears that it has a number of illegal modifications. Og så kan du jo faktisk gi han til Circa I stedet for. Men yes, I'll get the droid back to the Ethorians right away. Så fikk jeg en modified holdout blaster. Det er nok en bugger quest i den varianten av dette spillet her som er veldig teit. Du kan prøve den så mye du vil og løse den der, men du får ingen resultat på det. Og det er bare usannsynlig teit. Det var like før jeg skulle bare gå uten å searche remains, og det... I så tilfelle hadde jeg vært en idiot. I will trust your judgment, Master. Follow me to the Ethorian compound. I am yours to command, Master. I shall do so now, Master Habak. Farewell, and farewell to you as well. Is there anything else I can do to help you?
Zerka and the exchange must be stopped. I'll go speak with him. Den er grei, men da tror jeg vi kan ta og avslutte denne episoden her, folkens. Da håper dere likte det dere så, selv om det var litt langt etter, det var litt mye som skjedde, og det er kanskje litt tregt. Men det er sånn man må ta med dette spillet her, det er at noen ganger så gjenger det ting litt tregere enn det de egentlig må. Som jeg skylder noen gang på det at spillet var på en måte veldig rushet når det kom ut, så det er sånn vi får det. Likevel, så håper jeg hun likte det du så. Hvis du likte det du så, trykk gjerne igjen en like. Hvis du har noe å si, skriv en kommentar. Og hvis du ser på, men ikke er abonnert ennå, abonner gjerne og bli en del av Tyrs Vinge på YouTube. Men frem til neste episode, så håper jeg du som ser på, ha en fortreffelig dag, i en fortreffelig uke med fortreffelige folk. Så snakkes vi med i neste episode av Tyr spiller Star Wars Knights of the Old Republic 2. Snakkes da!